Du må tisse på den, Val. Det god, Val. Det god, Val. Ok, vi må bruke det bak. Nei! Du skal sitte i bilen din. Du må gå på to nå! Nå! Han fått det på øyet. Det en fin bil du har, Emil. Fin er det. Det er mulig.